Fall til venstre på 1,90. Ja, både øl og vin og et lite utvalg i sprit også har han til salgs. Ja, det er ikke noen lov som sier at du ikke kan gjøre det på bensinstasjoner. De fleste har det bare ikke. Men denne har. Og det er Rogen i Mer i dag også har et ganske godt utvalg i Rom, ja. Han må sannsynligvis like det han som driver stasjonen. Hold til venstre på 1,90. Ja, det vil jo jeg ha gjort. Hvis det var et spesielt merke jeg hadde lyst på, så ville jeg solgt det da, for da kunne jeg i hvert fall fått en skjønt innkjølspris. Så det er vel gjerne noe sånt. Kjør 90 kilometer på 1,90. Torio er en ganske fin by. Sånn på besøk, ja. Jeg vil ikke bo det, ja. Men det er en ganske fin by å besøke. Trenger nesten privatsjåfør der, for at det ser litt fint der som sitter der på glasene og drikker en pils eller to. Typisk jeg har endt opp med hver den sjåføren alle gangene har gjort det. Så jeg har aldri fått nytte helt. Jo, jeg har fått nytte. Men ikke sånn helt. Bare litt. Bare litt, ja. Bare en øl og... Ja, en øl og resten lett øl. Eller egentlig alkoholfritt øl er jo det de har, men det er ikke lett øl. Alkoholfritt øl. Kjørte fra Islandsgade og... Nei? Nei, og det kjentes ikke ut, så det var 20 liter igjen da. Ja, da er vi løse. Ja. Ja, vanskelig.